Jeg har en dårlig nyhet til deg og til dere, for nå har internett gitt oss en snakkes til som vi bare ikke kommer til å bli enige om. Bring it on! Ja, for tidligere så har vi sett en kjolen her, hvor folk ikke ble enige om hvilken farge den hadde. Jeg mener jo at den er hvit og gull, og du? For meg så er det fullstendig korrekt at den er blå og sort. Den nye greia nå er den skoen her. Fine Nike-skoen der. Og hvilken farge ser du her? Den er kølsvart. Ja, og det er så idiotisk som du bare får det. Nei. Jeg vrir meg i håret. Hva ser du? Den er jo hvit. Den er så sort som jakka mi. Og vi kommer ikke til å bli enige om det her uansett. Og du har en naturlig forklaring på hvor vi ser forskjellige ting. Ja, altså da den nevnte kjolen da gikk sin seiersgang på nettet, så ble det jo kjent at årsaken til at man ser forskjellige ting har noe med hvordan lyset treffer øynene, og hvordan hjernen registrerer det. Det sies jo at man som regel ikke har forskjeller på hvordan man oppfatter farge og lys, men altså med den nevnte kjolen og disse skoene, så er det annerledes. Altså, jeg føler meg som et utskudd, fordi alle jeg har spurt sier hvitt, og jeg ser sort, og det gjør meg forbanna. Idiotisk, altså.